Står jeg med Nesttotra sin trener Eivind Bendiksen. Laget har treningsleir i Sogndal. Hva ser du å være her? Nei, det er fint. Nå har vi hatt økt nummer to. Vi skal ha en økt i kveld og kamp i morgen. Og da får vi liksom øvd litt på mer ting enn vi får gjort hjemme da, for vi får trent litt oftere. Mm. Det er kjekt det. Vi skal møte Spretten i morgen. Hva har det gått så langt i preseason? Vi har nå spilt fire kamper, fornøyd med de. Resultatmessig har variert litt, men vi ser igjen mye av det vi trener på, så vi er happy vi. Mm. Hvordan blir det liksom, måtte komme til Sogndal med disse fasilitetene? Nei, vi snakket om det i går, at det er helt fantastisk, det er varmt og godt, og nei, det er veldig kjekt. Mm. Det var i grunn da, så får du ha lykke til videre. Takk for det.